Per Fugli, siste resept. Ok. Sånn, litt mer løsluppent. Erik Poppes dokumentar slash dokumentasjon av Per Fuglis siste tid. Det så fristende. Per Fugli, men det jo selvfølgelig Per Fugli. Per Fugli var en lege, professor i sosialmedisin og norsk yndling som døde av kreft. I fjor. Han var samfunnsdebattant, holdt masse forelesninger, skrev bøker, var veldig engasjert i mange ting. Han var veldig opptatt av det gode i mennesket, og som du garantert har hørt, å passe på flokken sin. Så, det her jo en trist film, til tider veldig trist, trøstesløs, og det tristeste med filmen og med livet hvor trøstesløs døden Du slipper bare ikke unna den. Og det hjelper liksom ikke uansett hva du sier og gjør. Den der, langt fremme, eller ikke langt. Vi vet ikke det engang. Heavy saker altså. Heavy shit. Filmen består stort sett av Per Fugli som prater om forskjellige ting. Så klart da mye om det at han skal dø. Filmen handler jo kanskje mye om døden, men jeg vil egentlig heller si at den handler om livet. Om å leve, som i seg selv en merkelig ting. Å leve altså. Noe av det beste med filmen at den kan få deg til å verdsette livet. Verdsette ting som du tar for gitt, som vi alle tar for gitt. Det bare sånn det Og det noe veldig interessant og trist og fint med å se og høre en som vet at han ikke har så mye tid igjen. Og hvordan han da oppfører seg, hva han gjør, hva som blir gleder. Ja, hva han vil bruke siste av tiden sin på. Samtidig det jo merkelig. Det noe veldig merkelig med å høre en person prate om sin egen død. Når den fastsatt, på en måte. Ikke helt fastsatt, men mye mer enn de fleste. Kona til Per også med en del, Charlotte. Og det noe av det som jeg synes gjør det veldig trist. De har jo levd sammen så lenge, og snart det slutt. Alt det de har opplevd sammen snart bare et minne. Og ja, etter en liten stund så det jo ikke et minne engang. For et minne ikke et minne hvis ikke noen igjen til å huske det. Det ferdig greier, altså. Og her jo kickeren. Normalt sett, når du ser på film og ofte dokumentar, så kan du tenke sånn, ja, men det gjelder heldigvis ikke meg. Men det gjelder meg, og det gjelder deg, og det gjelder oss alle. Huff av meg. Teknisk sett så filmen fin, den ser fin ut, det ser bra ut. Den har en veldig sånn rolig stemning. Mellow. Og det var noen scener mot slutten, noen enkle men effektive grep som... Eller en sekvens som var veldig fint gjort da. Skal jeg selvfølgelig ikke si hva. Men sett helt bort ifra at filmen dyktig sammensatt. Og det at temaet veldig heavy. Så det kanskje så mye mer. Altså for fans av Per Fugli så det helt sikkert innertier. Men jeg hadde bare ønsket meg litt mer innhold. Noe som engasjerte litt mer kanskje. Meg da. Men så klart det en vanskelig balansegang å lage en sånn film. Folk blir veldig fort sånn her. Hallo, han skal dø altså. Så må jo trå varsomt og sånn. Men igjen. Ingen tvinga Erik Poppe til å lage filmen, så det var litt vanskelig å bedømme det. Vi får gå på en score. Jeg hadde ikke noen sånne forventninger av noe særlig slag. Jeg har ikke så mye kjennskap til Per Fugli, men jeg synes det var ganske... Det var godt laget på mange måter. Han har jo definitivt noe livsvisdom. Ingenting her direkte dårlig. Ikke alt traff like godt som jeg hadde håpet, men jeg tror det får bli en kanskje litt svak 7 av 10 til Per Fugli siste resept. Kommentere, abonnere, like eller dislike. Du vet jo greia. Pass på flokken din. Fortell flokken din om den videoen her. Bare til slutt legge til at selvfølgelig jeg kondolerer til familien og til sønnen som også med så vidt i filmen. Det var litt godt å få hans sønnen med, for han var liksom litt sånn motvekt på et eller annet vis. Jeg skal ikke akkurat si hvorfor, men ja.